Velkommen til Ludo Studio. Det straks duket for VM-finalen, og vi må jo si at det hersker en ludofeber I Kongeriket Norge for tiden. Absolutt, og det faktisk utsolgt for ludobrett I hele Norge etter at Guttorm Rørbotten tok steget opp I verdenseliten. Ja, og Guttorm Rørbotten skal altså starte siden han yngst. Og han har fått favorittfargen sin blå. Først så må spillerne kaste seks for å flytte ut av båsen sin. Skal vi se hva det blir? Nei. Ingen sekser på Guttorm. Dessverre, men dette så tidlig I matchen, så ingenting overhovedet avgjort så langt. Her kan mye skje. Da har vi fått med oss Jon Almås I studio. Hva slags forhold har du til Ludo? Jeg elsker Ludo. Jeg har spilt Ludo siden jeg var så stor. Og så har jeg bare fortsatt å spille. Egentlig. Og nå skjer det ting I matchen. Le Fleur har kastet en sekser. Ja. Men terningen har falt på gulvet. Ja. Nå blir det spennende om dette blir godkjent eller ikke. Ja. Ja, der viser faktisk dommeren lokket. Han viser til reglene. Nei, det ble ikke godkjent. Du, dette spennende. Jo. Vi pleier å ha med at hvis du sier at det gjelds før du har sett hva terningen viser, så gjelds det. Vi straks tilbake med... Altså, hvis du har fått en toer da, som ligger på gulvet, etter så kan du ikke ombestemme deg etter. For en dramatikk! Som vi nå ser, så har altså Guttorm fått to brikker på samme rute. Dette jo en spennende situasjon, Jon. Forklar, hva det som har oppstått her? Det jo en drømmesituasjon egentlig for Guttorm, for han har jo fått to brikker opp på hverandre. Så da lager han jo et tårn, og da sperrer det jo de som kommer bak. Ja, og Guttorm han velger altså å spille videre med begge brikkene. Men hva skjer nå, dere? Ja. Nei, ikke dette typisk? Altså, sånn har det blitt på et hvert idrettsarrangement, så skal noen stjele oppmerksomheten. Så kan man si. Og der så kan man Guttorm... si, det liksom å hoppe naken liksom rundt. Klar... Men dette jo blitt... Der har Guttorm kastet en sekser. Ja. Det betyr at Norge verdensmestere. Fantastisk match, dere. Vi takker for oss. Han god, ass. Vi takker for oss her fra studiet, men minner om at etter pausen så vi tilbake med den utrolig spennende finalen I... Fiskespillet, der vi har en sterk spiller I Randi Seterstad. Og Jon, fiskespillet, hva slags forhold har du til det? Jeg elsker fiskespill egentlig. Jeg har spilt siden jeg var så liten. Jeg drakk ikke noe sted uten fiskespill, for å si det sånn. Nei. Vel, siste ord fra studio så langt. Vi tilbake etter pausen.